Nuri kan starte igjen for Arendal. Opp til planen, flott gjennom ledd der av midtstopperen. Gjennom til Bendik Hol, som kommer alene med keeper og chipper den over, men like utenfor. Andreas Jøstad vinner den tilbake, kan slå inn nå. Gjør det så flatt inn foran mål. Det er en brukbar sjanse det. Tor Johansen er i nærheten. Kan ta med seg planen, kan ta med seg Bendik Hol. Slår den tilbake til Gløkner. Kom igjen, Krølle! Arendal fyller på foran mål. Det er godt med spiller Gløkner. Helt ned til linja, slår det 45 ut, og det er like før det er et selvmål. Systad slår den gjennom på første mot Johansen, men der er Viktor Kaba god, har falt ned. Og så er Johansen får en kjempemulighet på 5 meter, men det er en fantastisk redning av Selander, som kaster seg i stjerna og redder den. Nytt skudd, ny sjanse, og der! Etter en dobbelt sjanse så sitter den endelig for trauma. Og det var først en fantastisk redning der av Selander. Så er det en fantastisk redning av Selander. Deretter et langskudd som blir blokkert, og den faller ned til Johansen, som setter den kaldt bak Arendal-keeperen. Så er det Gløkner, skal de svare på direkten her da? Mot Systad, og det er straffespark, det er det! Det er straffespark, og Nuri kan utligne i tilløpet, og setter den ned til høyre. Mens Rønningen går den motsatte vei, og dermed er det 1-1, og like langt på HV. Iskall i tilløpet, ser kanskje at Rønningen legger seg den ene siden og setter den i andre. Der er det nok en straffespark. Hei. Selander som går seieren ut av den duellen. Så er det innoverskudd fra trauma. Og der er det! Bruker Holten i midten, videre til Alvsen. Fint har noe spill, ruller fint opp her nå. Slår tilbake til midten, Renner Hovland. Tar med seg bekken ned ved eget. Flott spill av Arendal, slår flatt i foran mål. Redd om planen, kan han vende opp og skyte? Det gjør han! Og det er en fantastisk redning med posse! Returen, så er Gløkner. Men der har assistent Cato Eliassen dømt offside. Så er det Michael Bleika. Utfordrer Eie. Vinner han, kanskje 45 ut, eller avslutter selv. Han avslutter selv. Får med seg Gustav Heltveit på utsida, som også blir belønnet. Heltveit videre gjennom til Adrian Sunde, unnskyld. Slår flatt inn foran mål. Og den går like utenfor, opp på returen. Der er det 2-1 til trauma, etter mye klabb og bab. Det er vel Tor Johansen som setter den inn til slutt. Adrian Sunde slår den inn flatt foran mål. Ingen som har helt kontroll på hva som skjer med den ballen. Leika inn foran mål igjen, og på returen så er Tor Johansen våken. Riktig tid. En floskel, men ikke så god floskel. Så er vi Holi på Mosas side, som avslutter på nærmeste. Rønningen. Flott spill av trauma det. Slår inn sentralt på Adrian Sunde, som kan sette fart. Har mye rom foran seg nå, kan ta med seg ballen. Får Gløkner i ryggen. Adrian Sunde, flott gjort da. Ta med seg, for vi alle sammen kan avslutte i mål! Og for et mål på HV Kunstgress! For et mål av Adrian Sunde! Ta med seg ballen fra egen banehalvdel. Drar seg forbi 2-3 Arendal fotballspillere og setter ballen iskaldt i mål. Får Gløkner i ryggen. Sklir forbi som en varm kniv i smør. Og fra 15 meter breser han iskaldt i mål. For en scoring av unggutten. Gløkner skjærer inn i banen til plana. Havgård er på. Bendik Hol fra 17 meter kan avslutte. Og der er det sannelig meg en redusering. Og for en kamp vi har fått her på HV Kunstgress. Nydelig scoring av Bendik Hol. Først plana. Klarer ikke helt å få avsluttet, så er det Hol som får sjansen. Og bang! Der sitter den ned i nærmeste hjørne. Meget sterk scoring det også av Hol. Inn i 16 nå for Gløkner. Prøver å finne Renner Hovland 45 grader ut, men den blir stoppet av Christian Olsen. Så er det en ny sjanse. Og der er det Mong! Og da er det utligning på HV Kunstgress. Det er Philip Mong som setter den i omtrent åpent bur. Og da er vi like langt
Det først et par gode sjanser der med Gløkner som kan slå 45. Flikker videre der, og Mong følger veldig godt opp der etter at Rønningen gjør en god førsteinngripen. Men på returen er Mong og setter en kaldt i mål. Soli får en ny sjanse. Inn i 16 nå. Avslutter fra skrå vinkel. Kaba som kommer seg ned til dørlinja og slår 45 ut. Mong inn i 16 meter trauma, så er det plana fra 8 meter. Rønningen fint igjen, men på returen så setter Rener Hovland den i mål. Og dermed er det 4-3 til Arendal fotball på HV Kunstgress. Og det lover litt i lufta. Det er Mong som drar seg inn i banen først. Plana får god tid til å lade fra 8 meter der. Skyter. Rønningen fint nede, men på returen er Rener Hovland våken. Bra slått, og på bakkestolpe så står det i kø, så er det nesten, det er Aslak Ludvigsen der. Alexander Pohl kan slå gjennom mot Gløkner, velger å avslutte fra distanse, og det er et fantastisk skudd.